En ondanks zijn zwabbe been wordt Kempers toch weer nummer 1. Dit is zeker doeltreffend. We zien hier een hele hoop mensen met ontzettend grote spandoeken. Maar wij willen simpel zijn. Wij willen komen uit Aalsmeer vandaan. En wij willen door simpelheid. En onze schaatsen zijn al goed genoeg. Dus waarom moeten wij met grote spandoeken onze schaatsen te laten zien? Wij zijn gewoon simpel. Jeg er enda 20 år, og har to brødre. Går på gymnasiet, eller sånn voksengymnas, i Oslo, for å ta opp noen fag som jeg hadde for dårlig på gymnasiet når jeg gikk der ordinært. Og ellers så har jeg gått på skøyter siden jeg var 8 år, og trent hardt siden jeg var 14. Og det er vel på grunn av mye trening og hard trening som har gjort at jeg sitter her nå. Det beste er at miljøet og at jeg synes det er veldig morsomt å gå på skøyter. Det er gøy å gå. Men når jeg startet og sånn, så var det et veldig godt miljø i den klubben jeg drev i, og det var der jeg følte meg mest hjemme og hadde flest venner, og det var derfor jeg startet opp, og siden så har det vært morsomt å gå, og det har vært morsomt å vinne, og for meg har det bare gått en vei, og det har vært oppover hele tiden. Så det har vært, jeg synes det er gøy å gå på skøyter. Jeg tenkte at det ville være en hard 10.000, en veldig hard 10.000, og at jeg skulle gå litt roligere ut enn det jeg gjorde i EM, for det lærte jeg mye av, at jeg måtte ikke gå meg for hardt ut de første 5.000 meter. Så jeg skulle legge opp til å komme inn på 14.50 for å slå Ben sammenlagt. Og det var 35-5 runder, og da tenkte jeg at jeg skulle få så lett som mulig å gå 35-5 runder. Nå gikk det så lett, og det ble 34 runder, og det var jo kjempefint. Jeg har takket Bart veldig mye, for han gikk et veldig bra 10.000 meter, og jeg visste at jeg måtte holde følge med han, og jeg ville slippe meg litt bak for å gå og følge rytmen hans, og han gikk meget sterkt. Og det er klart det hjalp en del for at jeg skulle gå så fort i dag. Om de zo dicht in de buurt van Velsen blijft, dan kunnen we als Nederlander vergeten dat er vanavond een Nederlander in het hoogste sprintje graderen podium staat. Wel, jeg håper at nederlenderne også kan heie på oss nordmennene framover, da, for at vi har jo alltid hatt et godt forhold til Nederland, norske skøyteløpere, og føler at det er et fantastisk publikum også for oss, da. De heia fælt og sto på fælt også når jeg gikk, og jeg følte liksom at de var med, og de kan feste dem også, synes jeg. Det var jo et veldig godt nederlandslag, altså de tok de fire neste plassene. Ja, hvis je kampioen wil worden, moet je alle afstanden goed rijden. 11-0-1-2. Nog steeds 10 seconden snel aan het Vi har i hvert fall fått plassert Norge på kartet igjen, internasjonal skøyteløping, og det trengte vi nå etter 7 litt dårligere år. Og det er godt å vise at vi også er med internasjonalt, så tror jeg vi ser at vi må inndørs for å få skikkelig jevne mesterskap, og at det kan bli like forhold for alle, og at ikke vi har de problemene som været kan oppstå for noen, for da er det ofte mye flaks som gjør at det blir den vinneren.
det blir en, det er en latent interesse i Norge på skøyteløp hele tiden, og nå er det blitt en, jeg har hørt, jeg har fått masse telegrammer og hilsene fra Norge, og det har vært en kjempestor interesse fra Norge, og det blir en stor interesse for skøyteløp senere. Rekrutteringen vil helt sikkert bli bra, men det har aldri blitt solgt så mange skøyter i Norge som det har blitt denne vinteren, og det viser seg at det er veldig bra, og rekrutteringen vil bli bare høyere og bedre. Det er klart, jeg tror på at vi trenger toppene for at rekrutteringen skal komme. Her kommer de nye wereldkampioen Johan Olafsson i en skitterende eindtid om 14.42. Daarmee kwam hij 6.7 afstand net achter Zeeland voor ons samenstand. Vi håper jo på nå å få et lag da, som kan være to konger og to S da, som ser ut som vi får, og det er jo det vi håper på, så det blir hardt for å være nederlender i neste 4-5 årene.